Hjertelig velkommen til det som er en litt annerledes filmspesial. Kaledvat har nemlig fått covid, men vi får håpe at han kommer sterkere tilbake i neste uke. Som følge av at det ikke blir noen filmanmeldelse, så går vi rett på ukas filmmeny. Og ukens første film, Fabian Going to the Dogs, foregår i Tyskland på starten av 1930-tallet, der nazismen og Adolf Hitler lurer i kikkene. Jakob Fabian er en ung akademiker som lever av å lage annonser for et sigarfirma. Om natten pleier han å besøke byens bordeller. Når han blir forelsket i advokaten Cornelia, som selv drømmer om å bli en stor skuespiller, skal det forandre livet deres. Noe godt, men mest på vondt. I hovedrollene finner vi Tom Killing, Saskia Rosendahl og Meret Becker. Orkin er ved Dominic Graf. Aldersgrense 15 år. Was tun Sie denn? Ich lebe. Wir haben ja gar keinen Respekt vor dem Leben. Bitte? Arbeitslos bist du? Ist das wahr? Ja, man hat mir gekündigt. Ein Nachbar schläft, ein anderer klagt, ein dritter redet viel. Stationen werden angesagt. Der Zug, der durch die Jahre jagt, kommt niemals an sein Ziel. Und sie will Schauspielerin werden? Noch einer. Ich träume nachts, dass ich sie verliere. Und ich schäme mich für die Angst. Neste Woche er det klart for den 94. Oscar-utdelingen. Og i år kan vi markere at det er 20 år siden prisen for beste animerte langfilm ble delt ut for første gang. Da den nye prisen ble delt ut i 2002, så stakk Shrek av med seieren i konkurranse med Monsterbedriften og Jimmy Neutron. Denne uken er det premiere på to filmer av den spanske regissøren Pedro Almodóvar. Parallelle mødre, som jeg snakket om i forrige uke, og den som jeg skal snakke om nå, nemlig kortfilmen The Human Voice. En kvinne sitter hjemme i huset sitt og venter på eksmannen som skal hente koffertene sine. Men eksmannen dukker ikke opp. Kvinnens eneste selskap er en hund som ikke forstår at den har blitt forlatt av eieren sin. I løpet av 3 dager forlater kvinnen huset kun én eneste gang. For å kjøpe en kanne med bensin og en øks. Kvinnen spilles av Tilda Swinton og filmens aldersgrense er 12 år. Ukens Hornet byr på et fantastisk eventyr og grov språkbruk. For fredag 13. mai er det premiere på Rute til Ninja 2. Og dukkene, har du kvittet dem inn? Ja. Du er så godt som en fri mann nedefra. Vi får se da hvem som kan stoppe meg nå. Hei, det er Asger. Jeg skulle bare sjekke om du har fått meldingen min. Åh, jeg savner deg helt jævlig! Huk, huk! Asger, det er sykt hyggelig at du stikker innom, men... Er ikke dere kjærester, da? Men nå har vi ikke snakket sammen på flere uker. Jessica har en mann på besøk. Wait, wait. Det bare passer ikke så bra i dag. Nei, bare glem det. Det er bare Asger. Vi snakkes en annen dag, ok? Ja. Den danske leketøysgiganten Philip Ebbefrø løslates nå fordi alle bevis mot han er forsvunnet. Det er noen ugler i mosen. Jeg føler det. Ligner den ikke den andre på en perikk? Jeg ser ut som en dritt. Man har faen ikke sånt stoff liggende, med mindre man bygger oppslagstavler til julenissen. En stor dag for meg. Vi er nødt til å være der når de slipper den ut. Ja, se det. Og det er fin ombord. Say cheese. Hallois på terrassen. Har du pad thai i rassen? Onkel Stuart! Faen, hva trivelig, ja. Jeg har egentlig nettopp spist det, men jeg klarer vel å klemme ned et par skampi. Er du ikke enig, Ove? Tut, tut. Skål, da. For friheten. Jeg bruker øra, du bruker øyet.
akkurat nå er jeg bare giret på å få kloa noen barn. Du har sett bilder, eller? Ta, legg på det jævla røret! Hvorfor sitter du og snakker med Bamsen? Det skal du bare drite i. Jeg vet ikke hva det du pønsker på. Vil du være ninja, eller vil du ikke være ninja? Men jeg skal nok finne ut av meg. Next level. På tide å få knytta noen sko. Ta deg i nakken over bakken til et nytt plateau. Next level. Kan ikke gi oss før leken er god. Klar for neste nivå, det er jo rute til to. Next level. Who the fuck are you? Du er et penishode. Jeg er på oppdrag, selv om du glemmer det med en gang telefonen ringer. Fy faen for en rappa, venn, ass. Du er en rappa ninja. Å, lød, dere er bøsta. Bitches. Next. Og med det sier jeg takk for i dag. Og folkens, husk å følge med på Oscar-utdelingen 27. mars. Takk for meg.